Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fancy-tid. Da vi klar for byttetips for runde 8. Det betyr at jeg tar en gjennomgang av noen av de byttene som mest utført i forkant av runde 8. Så gir jeg en liten vurdering på om jeg mener om det et godt eller dårlig bytte. Og denne runden bærer jo litt preg av selvfølgelig at det en dobbeltrunde, så det typisk at byttene også henger sammen med det. Da det kanskje ekstra viktig å se litt på hvorvidt det et godt bytte på kort sikt, altså med tanke på dobbeltrunde 8, hvordan det ser ut på lengre sikt, og ikke minst om jeg mener det byttet. Det kan jo være noen bytter som man kan tenke at et godt bytte hvis man på rik onkel, men som kanskje ikke like lurt hvis man skal se mer langsiktig på det. Så jeg kommer til å si litt om det underveis. Før vi setter i gang så minner jeg igjen på at om du ikke abonnerer på kanalen fra før, eller første gang du inne på kanalen, så trykk på den abonner-knappen, så kan du få med deg fremtidige videoer også rundt Eliteserien Fantasy. Og uansett om du følger kanalen fra før eller ikke, så fortsett å gi meg en tommel opp til videoen, så det sånn at enda flere personer oppdager kanalen. Så jeg setter veldig stor pris på om du gidder det, selv om du har gjort det mange ganger før. Ja, da skal jeg ikke bruke mer tid på det, da setter vi rett og slett i gang. Og vi starter rett og slett med spilleren som byttet inn femte mest til nå, det Brann sin Felix Horn Myhre, og det henger naturlig nok sammen med at Brann har en dobbeltrunde nå i runde 8, og de kanskje den beste dobbelen av alle lagene, hvis man bryter det ned. Det kommer jeg til å snakke litt mer om det, jeg kommer inn i rundevideoen senere i uka, men Brann har en bortekamp mot FK Haugesund og en hjemmekamp mot Molde nå i runde 8, og så har de også fint kampprogram etter det. De har KBK hjemme i runde 9, de har Bodø/Glimt borte i runde 10, Sandefjord hjemme i runde 11, HamKam borte i runde 12, og Viking hjemme i runde 13. Så hvis man har brukt wildcard eller ikke planlegger med wildcard i denne perioden, så har man ikke bare en god dobbel nå i runde 8, men man har også fine kamper fremover. Noe av det som også gjør Horn Myhre til en mye valgt spiller jo prisen hans. Den har riktig nok stiget litt, den på 7,7 nå. Han har fått en eierandel på 28,6%. Ser vi på de underliggende tallene, så har han en XG per 90 på 0,27, en XA per 90 på 0,22. Han har fått med seg 2 skåringer og 4 assist til nå, og et poengsnitt per 90 på 5,5. Og prisen hans definitivt en viktig faktor, rett og slett fordi at mange ønsker å få presset inn premiumspillere som for eksempel Zlatko Tripic, Kasper Høeg, kanskje en Rosenborg-spiller, altså blant disse lagene som har en dobbel, og det å da få inn en tredje Brann-spiller til 7,7 som han koster nå, det kan jo være avgjørende for å få på plass de andre. I tillegg så det jo litt usikkerhet rundt Castro sin posisjon, da det også, hvis man ser forbi Aune Heggebø, så kanskje føles som et naturlig valg, så det kanskje ikke så lett å finne andre offensive, og da Felix Horn Myhre kanskje det som nærmest, og han har levert ganske så bra i år med de 2 skåringene og 4 assistene, og sammenligner vi med de 2 siste sesongene, så hadde han i 2023 4 skåringer og 7 assist, og i fjor så hadde han 3 skåringer og 9 assist, så han på en måte i rute til det han har levert jevnlig nå. Og for Horn Myhre sin del så han veldig ofte den som har blitt felt også når de får straffespark, så inn i en dobbelt så synes jeg det et ganske fint valg. Kampprogrammet til Brann fremover fint, det ikke noe krise å sitte med Felix Horn Myhre inn i det. Skulle jeg valgt en midtbanespiller derfra fremover, hvis vi tenker at Castro tilbake nå, kanskje allerede mot Molde i den andre kampen i dobbelen, og videre, så ville jeg selvfølgelig heller hatt han. Men på kort sikt tror jeg Horn Myhre et veldig godt alternativ, og det heller ikke en spiller det krise å sitte med videre. Han sikker på spilletid, han leverer jevnt og trutt noe, og som jeg sier, ser vi på de siste sesongene hans, så har han fått med seg 117 og 115 poeng. Det fine poeng det for en spiller i den prisklassen der. Så rett og slett så blir det en vurdering på hva som skal til for å få laget til å gå opp. Jeg liker Horn Myhre sånn som det akkurat nå.
med tanke på at det kanskje ikke noen andre utpreget alternativ fra Brann. Da Gudmundsson, som kanskje kan se hakket vassere ut offensivt på mange måter, med de løpene inn i boks. Han leverte også nå sist. Ellers så det jo Kornvig da, eventuelt, som ligger dypere i banen. Han også har produsert noen målpoeng til nå i år. Det jo egentlig de alternativene jeg føler vi har der. Riktig nok også en Sande som har spilt litt på vingen. Men ja, jeg synes Hornmyre et greit alternativ fra Brann på midtbanen, i fraværet av Castro spesielt. På rik onkel det I hvert fall ikke noe problem. Da vinner forsvinner ut i etterkant av runde 8, og man kan ta nye valg da. Så hvis man får bekreftet at Castro ute, så synes jeg absolutt at det kanskje den tredje Brann-spilleren man kan vurdere hvis man skal ha 3 Brann-spillere inn i dobbeltrunden. Så det blir en tommel opp fra meg på den. Og da vi over på en av spillerne som byttet mest ut til nå, og det Rosenborg sin Marius Broholm. Og min opplevelse at mange begynner å bli litt lei av de offensive fra Rosenborg. Jeg snakket litt om det i tidligere video, at Rosenborg mangler kanskje litt de der enerne, eller de du kan forvente at står bak hver eneste scoring. Det et bunnsolid lag. De kommer til å vinne veldig mange kamper, havne helt i toppen av tabellen, og så videre. Men de har liksom flere spillere som kan bidra med målpoengene i laget, og kanskje ikke den der eneren som vi ser for eksempel med Statko Tripic, Castro, Høg og så videre, som du vet at det kommer til å stå bak en stor andel av scoringene til Rosenborg. Men hvis vi skal se det på den andre siden, så Broholm den av de offensive som virker som det beste alternativet akkurat nå, og det ligger i de underliggende tallene, og også i hva man har levert. Så hvis man går litt på tallene hans da, så har han en eierandel på 31% fortsatt. Prisen på 9,3. Den har jo stiget siden starten av sesongen, selv om mange har solgt han nå. Han har en XG per 90 på 0,55, en XA per 90 på 0,30. Han har fått med seg 3 scoringer og 1 assist, og han har et poengsnitt på 5,7. Og egentlig så har han fått litt underbetalt, og jeg selv merker at det å ha Broholm som et langsiktig alternativ, det vet jeg ikke om jeg vil akkurat nå. Rett og slett, det handler egentlig mer om Rosenborg enn om Broholm. Litt sånn fotballen de spiller, og at jeg føler at de målpoengene kommer til å bli fordelt litt jevnt utover, og at de heller ikke har levert noe sånn vanvittig godt offensivt til nå. Men igjen, man kan noen ganger se seg litt blind også på sluttresultat. Hvis vi ser på forrige kamp, hvor det ble 0 mål og 0 målgivende på Broholm, så har han en XG på 0,78, en XA på 0,24, som da gir en XGI på 1,02. I den kampen var det kun Sverre Nypan som hadde bedre underliggende tall enn han på banen. Og det var også 3 skudd da, på Broholm i den kampen, så han jo nære noe der. Han leverer også scoring i cupen mot Kongsvinger, som ble spilt nå i går, da, når dette ble spilt inn. Og der kom han inn som innbytter og leverte en scoring der. Så at jeg tror nok vi kommer til å få målpoeng fra Broholm fremover, og ser vi på kampene hans, så det jo det som litt spesielt med at han tas ut nå, selvfølgelig at de har en dobbeltrunde i runde 8. Med Bodø/Glimt borte og Fredrikstad borte. Selvfølgelig 2 tøffe kamper, men igjen kamper som Broholm kan bli den som skal åpne opp for Rosenborg. Og så har de fine kamper etter det. De har KFUM hjemme, kjempefin kamp på papiret. KBK borte også OK, selv om KBK har levert bra til nå i sesongen. Så det Viking hjemme, selvfølgelig en tøff kamp mot et Vikinglag som sprudler offensivt, men som også slipper til en del bakover, så der kan det fort bli et par skåringer på Rosenborg der også. Sandefjord borte, en forholdsvis tøff kamp, men igjen en kamp Rosenborg kan skåre mål i, og HamKam hjemme som en strålende kamp, så jeg lener nok mer og mer over på at jeg vil ha 2 defensive fra Rosenborg framfor å ha 2 offensive i hvert fall. Det kan godt være at man klarer seg uten noen offensive også. Men jeg hadde det på en måte en spiller der jeg hadde nok ikke byttet han
ut, ved mindre jeg på rik onkel, da hadde jeg nok satt opp annerledes. Men hvis jeg hadde sittet med Broholm, så hadde jeg antageligvis ikke tatt han ut for dobbelen. Men det heller ikke en spiller jeg kanskje hadde tatt inn på nåværende tidspunkt, at jeg hadde prioritert annerledes. Så jeg synes det vanskelig å klare tommel opp eller tommel ned. Det jo selvfølgelig veldig lagavhengig, for det kan jo være at du avhengig av det salget for å få til viktigere ting i laget. For eksempel hvis du skal kjøre spissrush den runden her, og du trenger det for å få inn på Kasper Høeg eller et eller annet sånt, så det fullt forståelig. Men sånn jeg ser det, en spiller jeg ikke ville tatt ut, og også en spiller jeg ikke ville tatt inn. Enkelt og greit. Og da vi over på en gammel kjenning. Det Fredrikstad sin Emil Holten. Han tilbake igjen på lista over de spillerne som byttet mest inn til nå. Det den som byttet inn fjerde mest. Det 717 lag som har tatt han inn når dette spilles inn. Han har nå en eierandel på 17,6 og en pris på 6,8. Starter vi med de underliggende tallene her, så ser vi at han har en XG per 90 på 0,36. En XA per 90 på 0,04. Jeg synes ikke det veldig gode tall med tanke på at noen av disse skåringene har kommet på straffespark. Så det ikke veldig mye han har skapt som eller det ikke store sjanser han har kommet utover de straffesparkene. Det det ikke. Men han jo en viktig spiller for Fredrikstad allikevel, som selvfølgelig, og det gjenspeiles jo i 3 skåringer og 2 målgivende til nå. Han har et poengsnitt per 90 på respektable 7,24, så det en spiller jeg selv eide tidligere i sesongen. Veldig fornøyd med å ta han inn på det tidspunktet, har også levert godt. Ser vi på men samtidig så det jeg sier, at de underliggende tallene han støtter ikke veldig opp under det han har levert, sånn sett bort fra at det da noe straffespark inne i bildet her, og det skal man selvfølgelig ikke ta fra Emil Holten. At han på straffespark, det en kjempepluss. Men jeg skulle ønske at det var litt mer der. Samtidig så synes jeg Fredrikstad ved siden av Brann, eller kanskje rett etter Brann, har de fineste kampene totalt sett, fordi de har Bryne borte i den første kampen i runde 8, og så har de Rosenborg hjemme i den andre kampen i runde 8. Så jeg synes totalen av de 2 kampene ganske ok. Og så har de fine kamper etter det også. De har Sarpsborg 08 i runde 9. De har Viking borte i runde 10. De har Tromsø hjemme i runde 11. Vålinga borte i runde 12. Og så har de en dobbel mot Molde hjemme og Bodø/Glimt hjemme i runde 13. Så du får 2 dobbeltrunder her innenfor de neste 6 kampene, som selvfølgelig positivt hvis man ikke tenker å kjøre wildcard. Jeg allerede har kjørt sitt wildcard. Og så tenker jeg at den aller viktigste grunnen til å ta inn Emil Holten nå, det for de av dere som skal kjøre spissrush, så ser man jo på hvilke spisser som har dobbeltrunde den runden her, og da det ikke så mange gode alternativer ved siden av Kasper Høeg, hvis man utelukkende skal se på dobbeltrunde, og spesielt ikke hvis man skal se potensialet fremover også. I Rosenborg så det litt sånn usikkert hvem som skal spille. Noah Holm har levert ganske bra når Islamovic har vært ute. Du har også Ole Sæter som lurer bak der. I Bodø/Glimt det greit, der har du Kasper Høeg. I Viking så det jo Peter Kristiansen som oppført som midtbanespiller som spiller spiss akkurat nå. Og i Brann så har man gjerne Aune Heggebø. Der jo for så vidt Bård Finne også et alternativ, i hvert fall på kort sikt, siden han nå ser ut til å starte på vingen så lenge Castro ute. Og så har vi Molde, der det også vært litt usikkerhet. Der kanskje Berisha et alternativ, men sliter litt med skader og også spilletiden og prestasjonen og så videre, så det heller ingen garanti der for at du får 90 minutter. Så skal man kjøre spissere, så blir det fort at du vil ha Høeg og Holten som 2 av de 3, og at man kanskje sikter seg inn på til og med kan det være aktuelt å kjøre en enkeltspiller som Karlsbakk, som har hjemmekamp mot Tromsø, de som mange vurderte å kjøre Sigurdarsson, men han jo suspendert, sånn at men man ønsker jo de 2 dobbeltspillerne, så jeg har full forståelse for at alle dere som skal kjøre spissrush nå tar inn Emil Holten. Jeg synes også kampprogrammet fremover fint for han virker å være en viktig mann for Fredrikstad, tar straffespark,
så skulle jeg selvfølgelig bare ønske at de produserte litt grann mer, og det ikke bare på grunn av Emil Holten, det også laget som helhet, så kanskje de bunnsolide, de får alle kamper til å bli jevne, og så klarer de å vippe det i sin favør. Og der har Emil Holten til nå vært en viktig bidragsyter, og det betyr jo også ofte, ikke sant, hvis Fredrikstad vinner 1-0, Holten skårer på et straffespark, så blir det fort 3 bonuspoeng i tillegg. Så jeg kan ikke annet enn å gi en tommel opp, spesielt med tanke på dere som tenker å kjøre spissrush nå, eller som har brukt wildcard og ser litt lenger frem i tid, og ønsker en spiss i den prisklassen her, som har ikke bare 1, men 2 dobler i løpet av de neste 6 rundene. Fra en tidligere kjenning til en annen, så jo den spilleren som byttet inn desidert mest i forkant av runde 8, det Viking sin Zlatko Tripic. Mange tok han ut med tanke på skadesituasjonen hans, meg selv inkludert. For så å se at han kommer inn som innbytter i 16. mai-kampen, får med seg 2 straffespark og skårer på eller skårer selvfølgelig på begge de. Det ingen som forventer noe annet når det kommer til Tripic, enn at han setter straffesparket sitt. Og det gjør jo selvfølgelig at mange nå frykter å stå uten Tripic inn i dobbelen som kommer. Naturlig nok, ikke bare fordi at han skårer på 2 straffespark nå sist, fordi at akkurat det jo litt mer tilfeldig. Han får at Viking ender opp med å få 2 straffespark i en kamp, og at han ender opp med 14 poeng på 19 minutter. Det litt tilfeldighet rundt det, men vi vet fra før tidligere sesongen hva han kan levere. Han hadde en 20 poenger i den første kampen i runde 5. Han hadde 16 poeng i runde 3. Han hadde 10 poeng i runde 2. Sånn at vi vet at han har disse store skårene i seg selvfølgelig, og de underliggende tallene hans, hvis vi ser på de også, så har han en XG per 90 på 0,82, en XA per 90 på 0,65. Han har fått på seg 7 skåringer og 4 assist, og har et poengsnitt per 90 på 11,33, så han leverer som vi vant til fra fjorårssesongen også. Da endte han jo opp på 10 skåringer og 16 assist. Året før så var det 13 skåringer og 10 assist, så jeg har full forståelse for at mange ønsker å få Tripic inn igjen i laget. Det mange som har gjort det vanskelig for seg selv, for det kan kanskje kreve 2 bytter å gjøre det. Og når det kommer til de, så det ikke sånn, jeg tror ikke man må ha Tripic med tanke på den dobbelen. De møter tross alt KBK borte, og de har Bodø/Glimt borte i de 2 kampene nå i runde 8. Begge de kampene tror jeg for så vidt kan bli forholdsvis åpne kamper med 1-2 vikingmål i hvert fall. Men det ikke noe kjempeenkle kamper det. De har Molde bort i runde 9. Det kan også bli en tøff kamp. Molde vet vi gode hvis de har dagen. Fredrikstad hjemme i runde 10. Det satt opp som en grønn kamp her, men Fredrikstad, som jeg sa i sted, de gjør kamper jevne. Det fort også en kamp der de skal jobbe for å skåre mål. Rosenborg borte i runde 11 en kjempetøff kamp, og så det en fin kamp mot Strømsgodset hjemme i runde 12, før de har nok en tøff kamp mot Brann borte i runde 13. Så jeg ønsker å stå med Tripic gjennom disse kampene selv. Vi vet at han kan levere i alle kamper. Vi vet at bonuspoengene sitter løst når han leverer målpoeng, så selvfølgelig, jeg må gi en tommel opp til det byttet her. For min del, jeg går på rik onkel denne uka her. Da han en selvfølge i et rik onkellag. Og så har jeg selvfølgelig også en plan for å få han på i etterkant av det. Men mange tenker at han en must-have. Det ikke så mange som det. Det kan jo være at du kan fordele disse midlene bedre inn i denne dobbeltrunden som kommer, og med det kampprogrammet Viking har rett på, så det heller ikke noe sånn, det ikke gitt at det en must-have. Det mange sitter også nå med Peter Kristiansen i laget, som kanskje kan dekke over Tripic ganske godt. Det ikke sikkert han kommer opp på samme poengsummen, men hvis vi tenker på de pengene man sparer, og hva man kan bruke de på andre plasser, så kan denne totalen av det allikevel positivt, spesielt fordi at det ikke så mange av de kampene her vi kommer til å sette kapteinspinnet på Tripic kanskje.
Det kanskje den Strømsgodset hjemme, muligens Fredrikstad hjemme, men utover det så det kanskje ingen kamper han trenger å ha kapteinspinn ellers, så du taper kanskje ikke så mye på å gå en annen vei. Men snakke mye rundt det her nå. Det selvfølgelig helt greit å ta en Zlatko Tripic. Jeg har full forståelse for at man gjør det, men jeg tror ikke man skal la seg for mye prege av de 2 straffene nå sist. Og det det eneste jeg litt oppmerksom på, men vi vet hva han kan levere. Han var også for så vidt involvert i cupen, spilte en omgang der, fikk med seg en målgivende på en dødball der, spilte en omgang, så vidt jeg plukket med meg, sånn at han virkelig tilbake. Vi vet at han har stått over flere av disse cupoppgjørene, men de hvilte ikke han fra start nå mot Åsane, så det positivt med tanke på dobbelen. Men jeg tror fortsatt at de kommer til å styre kamplastningen hans. Så skulle Viking lede 2-0 mot KBK, og vi begynner å bevege oss over 60 minutter, så tror jeg vi kan forvente at Tripic en som tar seg for å være klar til kampen mot Bodø/Glimt, som da den andre i dobbelen da. Så ja, nei, jeg må gi en tommel opp til Zlatko Tripicin, men om det en must-have, usikker. Da har vi vært igjennom de spillerne jeg skulle ta opp i denne omgang. Jeg kommer snart tilbake igjen da med hovedvideoen min inn mot runde 8. Da kommer jeg til å snakke litt mer rundt bruk av rik onkel, andre dobbeltspillere og sånn som kan være aktuelle. Det blir litt sånn generell prat rundt det. I tillegg så planlegger jeg også med å ha en sånn siste tanker-video dagen før eller på morgenen den dagen, altså på lørdag når fristen eller på fredag kveld. Litt avhengig av hva som dukker opp i mellomtiden. Før jeg avslutter så minner jeg igjen på å melde dere på Fantasy-ligaen. Der kommer jeg til å lansere premie denne uka her, så og hvis du skal ha mulighet til å vinne den premien, så må du melde deg på Fantasy-ligaen, og ikke minst abonnere på kanalen. Så både meld deg på Fantasy-ligaen og klikk abonner. For å melde deg på så bruker du den ligakoden som står her. Eventuelt så kan du gå ned på kommentarer, så har jeg lenket en kommentar hvor du bare klikker deg inn, så du påmeldt. Så ja, vi ses igjen senere i uka. Tusen takk for